Kapitalisme er noe som dere kanskje kjenner til som et motpunkt til kommunismen. Det er et viktig økonomisk system, så dere må kunne til eksamen som kommer. Nei, men det kan! Dette er helt uakseptabelt! Så det kan man gjøre hjemme! Nei, Kristian. Våkner blod. Vi har eksamen snart, og du må følge med litt. Nei, Kristian. Heller ut! Så ja, jeg har stor tro på at du kommer til å greie dette, Kristian. Altså, det handler bare om å prøve seg, da. Du kjenner det. Jo da, men... Det er bare at lykken har ikke vært helt med meg i det siste, ikke sant? Ah, jeg ser det, jeg ser. Men jeg må selvfølgelig prøve å få det beste resultatet som mulig. Ja, og disse boka kommer alltid til å hjelpe meg. Skrive notater. Ja, faen. Kapitalismens gyllene tidsalder. Det er vanskelig... Men det er pensum, man husker du hva læreren sa, da? Oh, ja. Nei, gjør du noe med jeg låner notatbøker, eller? Varsågod. Kan jeg skrive hva jeg vil? Mm. Ja, ok. Kanskje jeg skal skrive disposisjonssøk nå? Wow! Ser du? Ikke engang jeg kom på det. Ja, det er smart. Ser du, det kommer til å gå bra. Dette er enkelt, mann. Ser du? Jeg tror jeg kan greie det. Som jeg sa, bare små prøver fram. Alt går helt fint. Hæ? Jeg klokka så mye allerede i eksamen nå, men hva faen? Jeg trenger arke. Arke. La det her i går, jo, hva faen? Er det ikke... Hvor er det ikke, hva faen er det så? Ja, jeg har tro på det, man. Ja, takk. Det betyr mye. Jo, velkommen. Hva faen, du har jo arket mitt! Din tulling! Nei, dette er mitt ark, din tulling. Snurp igjen, da! Jeg skrev det hos deg i går, jo! Din jævla sneglebarn! Du kan ikke holde på sånn som dette. Du forstyrrer alle sammen. Men han jævlen her som jeg trodde var kameraten min, han stjålet arket mitt som jeg trenger for å klare oppgaven, for faen! Det har jeg faen meg ikke. Jeg har skrevet det selv. Din jævla drittsekk! Du lyver din forpulte morasse! Jeg tolererer ikke slik språk her. Din autoritet, jævel! Du skal... Jeg ga deg en sjanse, og kvalmen er det du har gitt meg i dag. Du trenger hjelp. Jeg har aldri sett sånn oppførsel.